Jeg redd for at hvis jeg kommer i konflikt med barnevernet, at de skal finne på å ta ungen og anse meg som uegnet fosterforelder på grunn av en konflikt som kanskje ikke gjelder egentlig om barnet, men at man vanskelig, kan oppleves som vanskelig, lite samarbeidsvilligere. Jeg tror det kan være ganske vanskelig for barnevernstjenesten å forstå det omsorgsbehovet som noen fosterbarn har, fordi for dem så det jo mye godt et papirbarn, mens for oss det jo et helt liv. Det å kreve noe av barnevernet kan kanskje være vanskelig noen ganger. Kanskje føle at man blir motarbeidet. Som kontaktperson så skjedde jo ofte at jeg hadde lyst til å gi dem alt de trengte, alt de ba om, og alt de følte selv at og som jeg også kanskje så at det var behov for, men rammen og betingelsene var ikke til stede for det. Man prøvde liksom så mye man kunne innenfor de rammene man i hvert fall hadde. Godt samarbeid mellom fosterforeldrene og barnevernstjenesten og foreldrene avgjørende for at barnet skal ha det bra og ha god utvikling. Fosterforeldrene sin hovedoppgave å skape tilknytning og gi barnet den omsorgen og kjærligheten det trenger. Hva fosterforeldrene skal gjøre og ikke kan gjøre, står beskrevet i fosterhjemsavtalen. Takk, da avslutter vi forhandlingsmøtet. Barnevernet skal følge opp fylkesnemnda og rettsvesenets vedtak for å gi barnet nye muligheter. De skal etter lover og forskrifter veilede fosterhjemmet, og så skal de følge opp barnet i fosterhjemmet for å følge med at det går bra. Barnets foreldre og familie veldig viktige for barnet, selv om ikke foreldrene har den daglige omsorgen. Jeg veldig glad for at du trives her. At du glad i fostermor Anne. Ja. Fylkesnemnda og rettsvesenet vil fatte vedtak om hvor mye barnet skal ha kontakt med foreldrene sine, men barnevern og fosterforeldre må sammen finne praktiske løsninger til gjennomføring av samvær og annen kontakt. I praksis så det fosterforeldrene som har den daglige omsorgen. Her kan barnevernet også ha en mening, og det må diskuteres med fosterhjem og barnevern. Det overordnede ansvaret, det ligger til barnevernstjenesten, men også foreldrene har noe de skulle ha sagt. Men Alma, har du lyst til å treffe mamma? Prate med henne litt? Det jo viktig at barnet også får lov til å delta på sine premisser. De har krav på å bli hørt, og de skal få medvirke i ting som berører de selv. Og så må vi hjelpe de og gi de informasjon på en tilpasset måte etter alder og utvikling. Det viktig at barnet får prate fritt, og det barnevernet som har ansvar for at dette gjennomføres på en god måte. Jeg føler at maktforholdet skjevt. Jeg føler at de sitter med makta, og at jeg bare en som lett kan byttes ut. Jeg veileder jo fosterforeldre, og før så var jeg kontaktperson i barnevernstjenesten. Jeg synes jeg ser litt av begge sidene av det, og jeg har liksom fått et godt innblikk i begge sidene, og jeg vet jo det at det noe barnevernstjenesten ønsker, så det jo at fosterhjem skal lykkes. Man ønsker jo ikke sprekk. Man vil så gjerne at det skal lykkes. Og det liksom jeg tenker at fosterforeldre har egentlig en sterkere stilling enn det de tror at de har. Ja, fosterforeldre blir gjerne vurdert som den sterke part, selv om de ikke alltid føler seg sånn. Vi må huske på det at alle sammen ønsker det beste for barnet. Ja, jeg vet at mange fosterforeldre kan tenke om kontaktpersonene i barnevernet, at de ikke forstår dem som fosterforeldre, eller at de ikke forstår barnets behov, at de urimelige, da. Men en må huske på det at kontaktpersonene i barnevernet, de håndterer situasjonen ut ifra det handlingsrommet de har. Ja, altså lederne i barnevernstjenesten, de må ta hensyn til veldig mange ting. Lovverket, det økonomi, kommunebudsjetter. De legger begrensning på hvordan kontaktpersonene også, det handlingsrommet de har. Så det blir en begrensning liksom både fra mange sider.
Etter loven så skal alle avgjørelser begrunnes med barnets beste eller barnets behov. Sånn at det å for eksempel avslå en søknad på noe for barnet med økonomisk begrunnelse, det er ikke godt nok. Hvis barnevernet og fosterforeldrene er uenige om økonomiske forhold eller frikjøp som trengs i forhold til barnet, og hva som er barnets beste oppi det her, så må man dokumentere hver for seg hva man legger i de begrunnelsene. Det handler ofte om hvordan man gjør ting. Det kan være lurt å ikke pirke på de små detaljene, men være opptatt av hva som er til barnets beste. Og det kan være lurt å ta litt og litt om gangen. Jeg synes vi trenger mer tid med vår fosterdatter, så jeg mener at dere kanskje må hjelpe oss med helt eller delvis friskjøp. Beklager, men jeg kan ikke ta den beslutningen på egen hånd. Men jeg vil ta det opp med min leder og komme tilbake til dere. Ja, jeg vet at det er mange kontaktpersoner som synes akkurat det her med penger er vanskelig, og jeg kan kjenne litt på det selv, og det er vanskelig, for man har ikke noe utdannelse på det, man kan for lite om økonomi, det er ikke det vi lærer på skolen. Og så er det jo sånn at man må ta det med ledelse, og ledelse har sine begrensninger, og det er masse ting man må ta opp med leder, også faglige ting, for det er jo ikke jeg som kontaktperson som skal sitte og bestemme, det er jo barnevernstjenesten som skal gjøre vurdering og bestemme. Jeg tror faktisk at vår fosterdatter hadde hatt godt av å hatt litt mindre telefonkontakt med foreldrene sine. Ja, og faktisk ha kontakt når det passer, for det blir veldig forstyrrende Det må jeg ta videre med min leder. Ja, hvorfor det? Kan du ikke ta det her og nå? Man har veldig lite tid, og man har mange saker, og noen ganger så brenner det litt overalt. Og så har jo kontaktpersoner også de må gå liksom en vei og få tak i leder som skal svare, og så tar det veldig mye tid da. Jeg ser på den avtalen her nå. Det er noe som ikke stemmer. Nei, men det går ikke. Og så er det sånn at leder har ikke det forholdet til fosterhjem som vi har. Vi ser det, og vi treffer det, og vi snakker med ungene, og vi er jo liksom mer sånn i lag med det. Vi får jo også litt mer hjerte for det. Og det er ofte sånn at lederne, de har ikke kapasitet til det. De kan ikke snakke direkte med fosterhjem. Noen ganger får man det til, men ikke bestandig. Jeg har faktisk ikke prøvd å ta kontakt direkte med leder, for det er liksom saksbehandleren som er leddet mitt, føler jeg, inntil at jeg sier mine behov dit. Men det er jo vanskelig å diskutere sånn som lønn med de nærmeste. Det blir jo på en måte kollega også, sant? For at vi samarbeider jo om det her barnet. Det skjer jo av og til at fosterforeldre synes at den faglige begrunnelsen mangler, eller at de er uenige, at de ikke synes de forstår den. Og da kan de absolutt be om å få det skriftlig. Få en skriftlig faglig begrunnelse, det kan man bare gjøre. Be barnevernstjenesten om det. At kontaktpersoner i barnevernstjeneste byttes ut ofte kan godt være problematisk. For når du først har begynt å kjenne en person, og den personen har begynt å kjenne ungen, så er det en ny som skal inn. Og så begynner man liksom på nytt igjen. Så da blir det aldri ro til å bli kjent med den ungen vi har. Selvfølgelig kan det være krevende for fosterforeldre å ha stadig utskiftning av kontaktpersoner. Men da er det viktig å være rause og forsøke å se at det ikke alltid er så lett for en ny kontaktperson å ha oversikten på barnets behov, fosterforeldrene sine behov eller situasjonen. Alt som du blir enig med barnevernstjenesten om, bør dokumenteres for dem som kommer etterpå. Det er ofte utskiftning av både kontaktpersoner og ledelse i en barnevernstjeneste, og det kan skje endringer, og det er ganske menneskelig å glemme ting også. Ja, og noen ganger så bør fosterforeldre belage seg på å bidra litt og gi litt opplæring til kontaktpersonen. Men det bør jo være overlapp mellom de ulike kontaktpersonene når det er noen som slutter, sånn at barnet slipper å fortelle fortellingen sin flere ganger. Jeg føler at når man må bytte saksbehandler i barnevernet, så må man gjenta historien helt på nytt, og at det er liksom vanskelig å få den nye saksbehandleren til å forstå hva vi har vært gjennom, hvilke
hva vi har gjort, hvilke perioder vi har, hvilke utfordringer vi har hatt på veien. Vår fosterdatter har hatt en del uheldige samvær med foreldrene. Men etter at de har fått lov til å foreslå hvor de skal ha samværet, for eksempel på stranda eller noe sånt nå, så har egentlig ting gått veldig mye bedre. Ja vel. Kontaktpersonen på sin side må være lyttende og anerkjennende overfor fosterforeldrene. Det de som sitter på kompetansen på den daglige fungeringen til barnet, og det viktig at fosterforeldrene kjenner seg anerkjent for den kunnskapen de der har. Mener du at Hoppeland ikke en god og morsom arena? Ja, jeg mener at det blir alt for kaotisk for jentungen, altså. Jeg synes hun skal være litt mer sammen med mora si, som faktisk har en god samværskompetanse. Ok, hvis moren klarer det fint, så vil jo de få gode erfaringer sammen. Vet du hva, jeg forstår egentlig ikke hvorfor gutten så sint når mannen min for eksempel klemmer eller noe. Jeg tenker kanskje, har han opplevd noe vold tidligere, eller har det vært mange partnere inne i bildet? Det vet jeg ikke om jeg kan si noe om på grunn av taushetsplikten. Barnevernet vet godt at taushetsplikten skal veies opp imot barnets beste. Det betyr jo for eksempel at det viktig at fosterforeldrene får innsyn i familiehistorien for å best mulig kunne ivareta barnet. Tidligere så var det ikke helt sånn, da så man gjerne litt annerledes på taushetsplikten, og det noen kontaktpersoner som fortsatt henger litt igjen i det. Selvfølgelig så skal jo fosterforeldre kjenne alt om barnet, fordi at de nødt til å vite ting som handler om traumetriggere, hva har det her barnet opplevd. Det står jo til og med i fosterhjemsavtalen at man skal vite det for å kunne gjøre det oppdraget som det faktisk å være fosterforeldre. Nei, men søren meg, de kan vel ha samvær hjemme hos oss i stedet for å være i den trauste samværsleiligheten, vel? Jeg hører at du mener det, men det går ikke. For å kunne samarbeide godt så det viktig at man respekterer den andre, at man lytter og at man forsøker å utforske hva den andre egentlig mener. Og så det lurt at man begrunner og forklarer sitt standpunkt. Jeg ville jo satt pris på å vite hvorfor ikke går da, og eventuelt om vi kunne finne på en annen løsning. Ok, hvorfor ikke samværsleiligheten bra? Nei, men jeg føler at jenta blir veldig utrygg når hun bytter sted og skal være på forskjellige steder. Jeg forstår, men ulempen med å ha det hjemme hos dere at tilsyn ikke fosterforeldrenes oppgave. Da kan det lett havne i en lojalitetskonflikt dersom det skulle skje noe som vil kreve en rapport om foreldrene. Ja, men oi, sånn. Ja, men akkurat den tenkte jeg ikke på. Men hadde det vært en løsning om vi fikk lov til å bli med på samvær et annet sted da? Ja, hvis mammaen synes det ok da? Ja, det kan vi vurdere. Norsk Fosterhjemsforening sitt brobyggerprogram, Raushet, lærer både foreldre, fosterforeldre og barnevernstjenesten hvordan de skal best mulig samarbeide til det beste for barnet. Hvem som helst kan ta et gratis nettkurs fosterhjemsforening.no. Jeg har tatt brobyggerkurset på nett, og jeg tenker at hadde det vært et tilbud til meg når barnet mitt ble tatt, så hadde jeg fått veldig godt utbytte av det, fordi at på den tida så var jeg med piggene veldig ute. Nå så har det gått såpass mange år, så det veldig mye jeg har lært meg på egen hånd, så det nesten synd at ikke jeg har visst om det, at ikke det fantes da. Det selvfølgelig veldig viktig for barna at de voksne klarer å samarbeide godt. Jeg skulle ønske at fosterforeldrene også hadde blitt tilbudt et sånt kurs da, for jeg tror det kan være lærerikt for både fosterforeldre og for foreldre sammen.
Det er veldig viktig for alle parter å ha god struktur på samtaler og møter. Forhåpentligvis så har kontaktpersonen i barnevernet gode modeller på dette. Enkelt fortalt så bør partene hver gang bli enige om målet, forventningene og temaet for samtaler, status i dag for temaene man skal snakke om, ulike muligheter og løsninger for disse temaene, og hva hver av partene skal gjøre med dette til neste møte igjen. Kan jeg få et referat av samtalen? Selvfølgelig. Jeg lager et referat som du kan kommentere på. Barnevernstjenesten har jo en plikt til å journalføre det dere har blitt enige om, og om du hadde eventuelle kommentarer på det. Hvis det er sånn at du ikke får noe referat fra samtale du har hatt, eller fra det du har blitt enige om, og det her, gjerne hvis det her er noe som gjentar seg, så vil jeg anbefale at man tar kontakt med statsforvalter for å klage på saksbehandlingen til barnevernstjenesten. Vær vennlig og saklig. Be om begrunnelser, vis til lover og regler og parer unngåelser. Be gjerne om en agenda for møtet og referat med kommentarmuligheter etter møtet. På denne måten kan du bli proff i møte med en sterk og profesjonell samarbeidspartner.